Ok, hei og velkommen til What's Up med oss. What's Up med oss? Nå trener vi. Jo. Og nå skal jeg vise dere en bra øvelse. Nå skal vi trene bicepsen. Det er for mye, ja. Øvingen er ikke noe, det er for mye. Dagens gjest er Philip, og vi er på Norges gym. Hva er det da? Og Philip og Sverre har sixpack konkurranse til sommeren. Ja. Bare si hvem som er nærmest. Det beiste her. Få se din da. Bitch. Jeg synes jeg har trent etterpå. Det der får du. Ok. Du får se speilene, så er det bedre. Ikke sant? Du får ikke ta med det. Hva da? Oi, det er et bra øvelse hvis jeg slår i magen. Ja, som er hvis jeg slår deg, Magen. Ok, nå skal vi filme igjen. Hva faen? Her har vi... Eneste vi har gjort i dag, er å leke apekatter. Vi slinger ut. Ape. Der er trening. Du skal lugge lengre ned. Så hopp på meg. Åh, faen, jeg er sliten. Skal jeg ta litt manualer. Biffen. Jeg er sliten. Hæ? Jeg er sliten venstre nå. Du har tatt samme retten 20 ganger da. Jeg kollapser. Vi stikker ut og filmer etterpå.